Poor and needy seek water. Det er ikke som øyder tjenslig orientering. Det er ikke som øyder samkjentene. Ongen samkjentur. Det slett til. Hatt nudj hotøk, yngre enn 1830, jeg har sagt det før. Og jeg tenker ikke til for at du oppfinner det og for å kalla det sånn her. Det er du som har brøtt tankegongt. Det er du som har funnet halda til at det er noe til som øyder så. Det som tilkallar tjenslig orientering, det er annakvart folk som lever ordentligt, oppfører seg ordentligt, vet hva det med er, hva den konen er, hva det hele er til, hva man hever med til bøyene, hva det er for noe, hva det er, altså. Det er reformeringsorgan, altså. Annakvart er du med, er du konen, er du med, så hever du XY-kromosom og en snjaldrere dinglande framafyrir. Hever du XX-kromosom, så hever du at det her, mauerløyv og hål, ikke snjaltrere. Du har mauerløyv, du har mamma, du har brøst, og alt det der. Og det som du erst, det er det som du erst, ass. Du fatter så sånn her, er maur, og erst du kona, så erst du kona, og det skal du bare finne det oi. Og for du har onkel komplekser, og heter mannfolk, og onkel gjør sin adel, og whatever hendte, det har vært løy til, ja, det måste bare komme i det, altså. Men du er ikke samkjent, og det er så slett ikke. Det er slett ikke. Det stender i Romerbrev nøyt, du Guds åre, at de fører fra til naturlige brudgjennom, iver og hatta som er i møte natur. De fører fra. Hvis jeg fører fra noen, så er det jeg som velger det. Det er mennesker som velger det her, og at det er ingen ombering i heimen fyrir her, og det er ingen som gjør det normalt, at det er omgant normalt. Omgant høy. De kunne kalla det hva de ville, de kunne pjøsse på det, og putra det, og gjeva det nødj benevnelser, og kalla det hatta, og trutta det, og lavgjeva fyrir det. Det er stadverk det som det er. Og Guds år, Bibelen, sier at det er sint, og at det er anstygt fri herranon, og han sier også i Romerbrev 8, at det som, 4 Korint 6, at de som gjør hatta, arva ikke Guds rujtje. Det arver ikke Guds rujtje. Hva er det at arve Guds rujtje? Ja, vi gengen i Guds rujtje er å gjøre, da vi blir frelst, takk om at Jesus, så man gikk ikke inn i Guds rujtje, men i evig forstand er det at du faktisk er evig løyve. Du er ikke i himmelen, vi er sånn her. At en hervelig sint, og en hervelig sint, og det brøyts omkant til, altså. God er til, han sier år i giv i okken, og han sier hva det er for nekka, og til kunne kalla det og brøyta nøvn, vårt kvært, homoseksualiteter finnes det ikke igjen i årebøk fra 1823. Finnes det ikke. Det som finnes her, det er sodomi og sodomitter. Hva er det for nekka? Det er folk som ukkar som og sint som det gjør det i Sodomo. Hva gjør det her? Men var ferne fra tuja for seg kono til heldur at svinast ved mannen. Det er det som at det er svinarøy. Svinarøy. Perversiteter. Det er hva det er. Ja. Nå er det ferdig atter under andre år. Fyre fors, vi er når tøyarmaskinen og snakker vi at mennesker her, vorst du av tøy at i 2016 var det så løs at det var snakk om noe som heter politisk korrekthet. Og det var så enda vent at det var alltid leie om två menn stand og tungomossast, eller om man var avmynd av spillnæsjen, det var tommel opp, finnast ordan smart, at det alltid leie, flytta mørsk, men om man var stendet vi når battle nere i fjøren i Røyger, det er skandal, det er en så ring skandal at det er kringvarpsfaltje. Det skal nekk til å få kringvarpsfaltje å fære ut om havnene. Det er større tøyender. Det er så større tøyender at det er kringvarpsfaltje å komme helt inn i Skalafjøren.
Jeg gjør ikke øyne, men kanskje tverrsendingar om det. Du er med stendt vi når badlen i fjørene. Men det kan få bøttenen til å halde til at det er alltid leie røyja, det kan få at det er røyja. Det må ikke røyja. Men om 12 år gamle dronje vil oppfordre til det, hva skal jeg, hvis du føler til at du helt vil bore reivarholden og undervinninga til her, så er det alt finnast ordan. Det er bare til en kinslig orientering. Det har du dott av reiven av det. Det er politiska korrekthet. Hon er en satanslik. Hon er så ukorrekt. Hon er så ukorrekt som hon kan være. Altså, jeg forteller der fakta. Hon er så ukorrekt. Hon er så forkvackla. Politisk korrekthet byrjar her som sunn fornuft endar. Her byrjar politisk korrekthet. Så at vill du øya politiska korrekthet, du kan øya alt fyrir meg. Du kan ha denne reivfotla av politiska korrekthet, eller ikke suttja da. Hatt er fullstøndja kokbort, hål i høtte, drøn bort, så bort som det kan finnast. Det er hva det er. Anki er til som heter kinslig orientering. Det er til. Annakvar er du medvur, så hever du et reproduksjonsorgan som visselig er en snjaldrare, og du hever XY-kromosom, du er medvur, og det måste bare feisa. Og tunne kinsorgan er ikke givent her til at spela vi, og til at svunnast vi. Hatt er sint, og verer alltid sint. Verer alltid sint. Er sint, verer sint, hever alltid verer sint. Og man kan brøyda benevnelse og smigra det og putra det og trusta det vi jøknun nekka som man kallar kringvarp og i tutsi og her og koppa land i høtte men tingen er det som det er allikevel og det altså har vi nosser til å si det kun jeg skuit jo hva det talta jeg bøkstavlig skuit jo hva det talta jeg vil ikke flotter av det kun og det skulle du bare vita. Jeg vil angande flotter av det kun. For jeg rundt 6 minutter sier så. Vita det ikke at hinn rauratvois skulle ikke arva kongadømme gods. Vi er ikke vidløyter. Kvarske siløysingar. Det er folk som svunnast kinslige utan av gift. Eller avgodadurskarar. Det er folk som tilbyr æra godar. Eller hever godar som ikke er godar. Det er bare en god til Herren god. Jesus Kristus. Eller hårdemsfremgärar. Det är folk som är gift, men driver hår, skiljes utan grund. Einaste grunden till att skiljas, det är hvis tunntjonarfälla är uttrycklig mot där, så kan du skiljas och få en annan. Eller kvinnolatier till transvesittar, till män som gör sig blejtar, och för att uppföras som koner, lätta sig ut som koner, spela tar koner, och bjau öremannen anus, så tar kunna spela tar äntligen finns en kono. Att allt för kvackla hade det som av gamla mål kallast perversiteter svinnaroi. Och i botten grund sodomi. Inte homosexualiteter. Att inte tar ett kinslig orientering. Det som feilar dem är att det är kinsliga sjuk för kvackla. Och det är ju hötten till fantasien. Det här där börjar. Det tror jag att du har levt under fantasi för att sjukar väger, dronchana. Kvinnolatier, eller missbrukare av sig själven vid manchen. Missbrukare av sig själven vid manchen. Det är så de hittar. Eller tjauvar, eller goirier, eller drittjumän, eller illmälesmän, eller peninganöjarar skulle arva kongadöme gods. Och slutje var sommer av tekon, men tid är det tvåeier, men tid är det halvgeier, men tid är det rattvustgjörder och i navn i Herrans Jesu, og vi anda Guds vars. Så og i Korint hadde sommer vært hatta, og det ble frelster. Ongen gjør at her som frelster. Ikke øyn. Det som liv og gjør er ikke Guds bøn, det er ikke Guds rydde. Det er for visselig i helvete. Og det som fremgjør at det er for sommerløy. Kringvarpe og sosialeren og dimmalating som arbeider for oss her, det er jo noen helvetes
helvetes agentar. Og tar armar upp ur helvete. Tar armar av satans likame. Og tar munner satans munner. Ja. Romar brev i 8 fra 24. Hvers vegna god gav tar opp til eurønsko jøgnun gyrndinar av egnu gjørstum torra, at vann det sin egnu likam suna mittlen. Hver brøtt og sannløyga gods ivru enn liggen, og tilbeu og tæna av skapningen møyri enn skaparanon, og hver valsigna av romever. Amen. Av hese grund gav god tar opp. God gav tar opp. Et ringolisten, han gav tar opp til ringalister. Hver så ringolistene her, som god gjør folk opp til? Jo, til en ta kvinnor tar brøtto, terbrøtto. Det er ikke så at det var fødder så. Det er ikke det som det bare var, det er brøtto da. Det er brøtto seg sjølvan. Brøtto hitt naturliga brudje, iver ut det som i møte natturu. Det naturliga brudje at en mævrivna kon og en kon ivra mann, og de saman i tjonabandet, og øya bøtten. Så bøtten øya sinna mamma og sin pappa. Pappen altså han som er X-Y-kromosom, og en snjaldra dinglande framfor seg, og mamman hon vid maurløyve, og til hålen, og til røren, som tog konst ut i kjøkkenen, hvis hon til mamma. Altså, det er så gærlig at man må undervisa folk grunnleggende seksualitet. Folk lærer ikke skolan det, utan det som er for kjærst. I møte natturu, ja, og som løs østene mennene, færande fra henne naturliga brudjene av kvinnene, brent og i gjentsune hver møte i øren. Hette er ikke naturligt, det var omgang naturligt. Det er alltid sint, det er alltid vært sint, og det er færsjønne refsing. Det man lukka folk hva det talta. Jeg vil alltid politisk avkorrektor, det er jo nå, det vil jeg alltid. Det er jo nemlig sånne fornuft. Men vi mannen virkande til som er avsømelig, at det er avsømelig, så da fløyter etter ugan skje. Og møttekande gjør seg selv, til virlige vittlesøyner, som er hørselig, til å få et virlige til et endurgjald for sånne vittle, som er hørselig, skal få det. AIDS og gonorré, og hva var det? AIDS, syfilis og gonorré, og hva var det? Atlan lorst. Og lever det alt løyve gjørs nær, ikke vend om, så færer det etter høttene i høyta hola helvete, og de som arbeider fyrir du, og forsværer det, og truttar det jøkken kringvarpe, og politikere som stemmer fyrir oss nær. Det hender ramsan hun endar vi hesson, hver kjennande døm gods, at har som fremjas lukka loter og verdier til deia, ikkje øynans gerinar somo, men det var hona og tøymen som gjerra tøy. De som stolas nær, de som kvarer tommelen opp for deg, de som skriver jælet om alt dette svans, jeg hadde sint, hadde hervelig sint, ut av Facebook og anna. De gjerra det kun til tvøyfald helvetesbøten, og til færre vurst etter høytunnen i helvete. Vend om. Hva det et kynsorgan? Altså man tar som det kynslige, ja, kynslig orientering, ja, altså, og vi sier jeg videre kynslige verer. Ja, hva er det kynslige? Hva er det for nekka? Ja, og øydra enskon, your reproductive organ. Tun reproduktiva organ. Det er kynsorgan. Og det er tun kynslige samløyge. Hever du morst, så er du mæver. Hever du hål, så er du kona. Og så hever du også noe brøst, og så er du XX-kromosom og mæverløy. Det slipper du ikke fra. Du kan operere, det er ditten datten. Jeg føler meg som mann. Du er kona, hvis du er kona. Så er du mæver, så er du mæver. Han skapte det som kall og kall innu. Her er ikke mittelting. Dette kjensleisa samfunnet til er kokbøyt. Kan jeg holde seg Obama. Det er djevelen som gjør ES og New World Order og gjør en elite i det, gjør pavavelte. Det er en ande som her teker allan heimen i det, og som truster gjør alle fjallmyllar rundt om allan heim, om at du skalt gauteka det her, og skal jeg gauteka det aldri. Først skal jeg fangsel. Først skal jeg missa høtte og dodja.
At det ikke normalt. Det det ikke. Som vi sier, annakvart hev du morst, eller hev du at det som koner hava, og et hål der bort. Og det til hvert annet, til som hånd i handska, det som, ja, man kan sige sånn ekv. Og at det en mening, at det ja, man ikke mannen som sa ur, og det til, hva det sa jeg til? Hva det sa? Hva det til? Du kommer ikke bort fra tog. Jeg sa jeg til å befrukta tunna kono. Det tjenslige til reproduksjon. Det ikke prokreasjon. Det ikke til å stuttlaga der vi. Jo, som tjon. Men ikke som avgift. Gjør det, hev du tjenstløy som avgifter, så det siløys. Jeg leste Janne, siløysingar arbeidskjøkos rujtje. Hårdømsfremgjærer, det folk som bare skjeles for å skøyft år fra sånne kono. Eller koner som rymmer fra sånne mannen, heldur til. Nuttje ut av tutsjeføren det til. Det hva det Nuttje ut av tutsjeføren det koner som fyrir fra sånne mannen til. Ty at Satan hever for først ta voikara kine, Satan hever attur for først evo, fyllt han av lign, fyllt han av develskapet, det er ikke skille konen i det. Ikke fantelse i konen i det. Ikke fantelse. Generelt altså. Så det er tjenslig orientering til et år ut av satans av munnen kan holde seg til grunn. For å gjøre selvløse og sodomi, at for at det skal gjøre av skiltot, og for å gjøre det mer barbart så det ikke virker så anstikkelig, det er anstikkelig. Det er anstikkelig. Hvis det var menn, båret opp i anus av hver nøren, det er så vemmelig og anstikkelig som det kan. Det er ikke kjensløy. Det er ikke en kjenslig orientering en gang. Det er perverteter. Svinnarøy, og anstikkelig, og sint, og det er rævelig, gøyselig. Og man tåser ofte om affæra nere djaurastøy. Hva skal at hikker du på djaurene, så gjør det ikke det her. Du finner ikke dyr som regulert samkjent. Jeg vet at du kan finne ønstakka vekkere som kan finne på det her. Kanskje ikke bare første var, kanskje kan det hende i brunnstøy. Men hikker du eggløyd og tann vekkeren, så alt hans er lov og filmat og hikker etter egglund. Etter hver reparingstøy, alt hans er lov slånd som han lever, så kan du ikke si at det er vårt at hesten her var regulert homoseksueller. Ikke ein vekkere av hjørne. Ikke ein. Nei. Så hatt det ikke til. Jeg sier det, hatt det ikke til. Hatt det en liggen. Altså alt dette konseptet om kjenslig orientering og samkynne til en kalsvarsliggen. Det som at det er sodomi. Det er misbruk av seg sjálvan vid mannkynne. Hva er mannkynne? Det er mankind, det er folk. Er misbruk av seg, det er alt svinnar og utvåst. Det er sånn når vi er kjenslige, at det er helten av det er høtte og fantasieren. Støyer du ikke til noen fantasi, og hva du løyver at hokse om, og hitje etter, og lese og alt det der, så er det tøyn kjenslige drift, hun vil avspåre. Hun vil avspåre. Det vil si, øyne og hver kan øyledgjast, kjenslige. Kan man så gjerast i ordanat? Ja, det kan man. Du kan leggja ting av, du kan gjevast vi av som tingun, og kjensdriften ut der, hon er en slik kraft at så langt som du er fruskur, så fløyer hon renner akkurat som en å, hon renner omkran ved. Hon øyer å renne til den rette veien. Folk som får misbruka bøten, hva er det pedofil? De er ikke pedofil. De er bliven pedofil. De er gjerset til det.
Hver er konkur og fargen som mistet det høtte? Alt som har misbrukt bøten, har du mistet høtte. Det samfunnet er fullt i liggen, fullt i djevelskapet. Og det kunne takka kringvarpen og fire, KVF, kinsvittlingarstående førja, kinsvittlingarstående førja, KVF. Og sosialen, at det er sosiale urin i havn, og det er malating som selger kroppsunkvannet det. Det er så perverst og skoit bort, du varst. De kunne bruka forsynene for glatt vekk til å vise at det var menn som tungomossast. Smart. Ja, trenden, hatt må man ikke være med det. Ja. Lett dere vise at det er for ødelen bøttene og alle stedene, lett dere for inn i skivlene og fortelle dem at det er pure normalt å pulla reiv til mannen. Hvis det dronjer føler til at det er hodelig på en annan, jeg finner bare det ut, så det er bare at jeg tenker kinslig orientering. Og så løyer det ungdomar som hvers kinsliga drift vaknar til at avprøva atlan fænaskap. Vet om det er å hatta, vet om det er ganske bæge. De som arbeider for sånn her, de var djevelen til fægir. Det er ledja og et helt ungt atterlige falskje. Og så skulle det enda unna badnegærene at dolka til aller minstu. Jeg kan ikke atle til refsing tid få i helvete. Og tid som tryggvande som arbeider her, tykker ikke vente at det blinde eier til. Og sier at det vi kommer ikke tykken, at det vi kommer vurs tykken. Så sitter det her og leser for bøtten ur seg nukje bøtjen som øyde familjen. Som viser til at for menn kunne være gifter, det kunne det slett ikke. For menn mynte ikke et tjonaband. Hvis for menn gjør det kinsligt, hvis for menn kunne være gode vinner, du kan så godt elske en annen mann, gode vi han, og du kan så godt klemme, og mer kan klemme en mann, men derfor er ikke at fanglas du for en annen kinslige. Det er ikke kinstløyv. For menn bor i an, så går nøren. Eller nekka som helst. Det er ikke kinstløyv. Det er svinarøy. Det er omgående være nekka anna, og det er omgående nekka anna. Det forteller jeg der. Og det kan løgtinge og ditten og datten og alt vald som finst. Det kan du bare stinke opp i nøsen av seg, gnudgen i egen vel. Det er sannøyd. Og det visste det ødelig av for 20 år siden. Jeg har spurt en kvanføring og i landet om det, om visse ting. Under den forrige fors, så hadde de sagt, ja, men det vita vi jo. Og jeg fortalte om det, at i 2016 var det sjokk hvis en mævur stendur ved en sigarett i munnen. Han er ball. En mævur som vi alt vita røyja, han var ofta vært av forsøyen og i øtlenbløven og i sendingen. Vi vet at han gonger alltid ved en sigarett. Han var ikke ha en sigarett i munnen og i en løsning eller nek som helst. Men om en løsning viser for menn som tungomossast og vi en elabo om seg, så er det finast artan. Det er politisk korrekt. For det er politisk korrekt høyt. Hun er en fænanslik. Hun er en fænanslik ur enda og i annan. Ur øynen enda tar mig og i annan. Er det en fænanslik som forbannar og dolkar all folk som gautekar det her. Vittløy deg ut av de sanna ratta venun, ut i synd og lign og devilskap. Og at det gautekar er aldri, det kommer jeg alltid å tale med det. Jeg har tale med det, jeg steg med det, jeg stand med det, jeg kommer alltid stand med det. Alt og. Gjør så vel.